Rommet ser nok ikke så ille ut, men jeg oppdager jo da at jeg må rive opp selv. Ja, det har vært noe sånn høvelig bra i hvert fall. Morgen. Jobbreise. Dag nummer to. Overnatta på det her lille hotellrommet her. Motellrommet. Nå skal vi snart ta neste fly til Stockholm. Og der skal vi i et møte. Hvis det blir behov for oksygen, åpnes et panel over det automatisk, og maskene kommer til synet. Trekk masken ned med en kraftig rykk. Plasser den over nesen og pust normalt. Da har vi vært på møte i Stockholm. Det har gått veldig bra. En veldig fornøyd kunde vi har her. Juster bondeforholdet, maske på plass. Ta først på din egen maske og hjelp deretter andre passasjerer. Nå ble vi ikke med der flyet. Ja, ja. Nå får vi handle litt i stedet. Gjennom redningsvest, plasser som er verdt å sette. Trekk redningsvesten over hodet. Legg beltet rundt hodet. Og fest spennende. Frem til du har dratt i båndet. Nå er jeg med. Eller, på kjæresten, hvertfall.